Hei på dere. Nå skal jeg I løpet av 90 sekunder fortelle dere hvorfor Ultron bør være den neste terrassevarmeren hjemme hos dere. Ultron en utrolig kraftig terrassevarmer som virkelig bygd for norske tøffe forhold. Den IP65 og tåler å henge ute hele året, samtidig som at dette formstøpt aluminium. Så med den norske kysten som det vi har, sjønære strøk ikke noe problem. Den kommer I tre forskjellige farver, hvit, antrasittgrå og sort, og den kommer også I 1750 watt og I 2000 watt. Så her har man mange forskjellige muligheter. Som dere ser så holder jeg en fjernkontroll. Den har altså da 6 ulike effektnivåer, og den har også en auto-shut-off-funksjon som gjør at den skrur seg av etter 8 timer. For å gjøre alt komplett så har vi også da lagt med 2 ulike braketter. Det en egen veggbrakett og en egen takbrakett for at dere skal ha muligheten til å feste den der hvor dere ønsker. Så alt ligger ferdig klart I esken, og så det en ting som veldig, veldig viktig. Ikke bare det at den gir ekstremt god varme, men den kaster ekstremt lite lys ut I rommet. Med den siste teknologien som vi har dyttet inn her nå, så har vi redusert lysavgivelsen ut I rommet med over 90%. Og det klart, det gjør sitt til at man ønsker å bruke terrassevarmeren og ikke kvier seg for å skru den på, fordi at en del modeller lyser opp nesten hele nabolaget. Så vi skal kort nå vise dere hvor lite lys den faktisk kaster ut I rommet, så vi skrur på Ultron nå, og som dere ser, varmen kommer med en gang, og den kaster altså da omtrent ikke lys ut I rommet. Den lysavgivelsen som her, som dere ser, også mer gul-oransje. Så skal dere ha en kraftig terrassevarmer, mye varme, ekstremt lite lys, og en varmer som dere har I mange, mange år, så Ultron valget.